Da er det på tide å rapportere Frifond. Frifondtilskuddet vi fikk i desember i fjor skal rapporteres på 15. september i år. For å rapportere må jeg gå inn på sentralorganisasjon. Der ligger alt som har med frilynt å gjøre. Her trykker jeg på søknader, og da kommer de aktive søknadene opp. Hvis jeg har lyst til å se på tidligere søknader, så kan jeg velge denne. Men vi skal velge Frifond. Og her har vi fire arkfaner, introduksjon, søknad, tildeling og sluttrapport. Vi velger sluttrapport, og her står det hvilket beløp som ble utbetalt til det gjeldende laget. Så vil jeg da skrive inn rapporten i dette statusfeltet. Her har jeg en filopplastningslenke, og her har jeg en lenke til internettsider, medier, oppslag og sånne ting. Når jeg har skrevet inn det jeg ønsker i statusfeltet, så må jeg trykke på lagre. Hvis det er sånn at jeg ikke har brukt opp alle pengene, så må det også skrives her. Eventuelt hvor mye av det som er brukt. Nå har jeg skrevet at alt er brukt, som er riktig i dette tilfellet, og blar ned, og her er det en grønn knapp. Vi bekrefter å ha gjennomført aktiviteten. Når jeg trykker på den, er sluttrapporten levert.